For ganske lenge siden begynte vi. Vi som en dag skulle bli mennesker og skjønne styrken i antall. Det å være flere. Så vi flokte oss sammen og tilpasset individet til fordel for fellesskapet. Men her og der var det de som falt utenfor. De som vandret, ikke mot, men bort fra strømmen. Og ble der. Avvikere med tilholdssted dypt inn i villmarken. Det var nesten størknet fast i gulvet, altså. No shit, vaskeservice. Du snakker med Leo. En av de fant cirka halvparten av han, og vi må finne resten. Denne her gikk ut på dato i 89. Vi er enige, men jeg sier at hun ikke er helt sånn som oss.